Alright, så hei dere igjen og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så tirsdag, og vi tilbake med Survivor Games tirsdag. Akkurat nå så vi inne i Survivor Games lobbyen, så dere skal se her. Det fullt av spillere her, og før vi starter et game her, så har jeg endelig klart å skaffe meg VIP, som dere skal se her i tabben. Så står det Norvin her i ledeskrift, så det superkult. Det vil si da at vi, endelig så kan vi begynne å streame fra The Hive. Vi kan spille enda mer på The Hive, og det kommer til å bli så mye fett fremover i 2016, nå som jeg har fått muligheten til å få tak i meg VIP, så det superkult. Så da, noe som ganske stille med det, at da kan jeg bare hoppe rett inn i et game. Så jeg skal bare ta av spillene her, og så hopper jeg rett inn i gamet der. Og så starter vi nesten med en eneste gang. Alright, så da vi inne i gamet, og en veldig kul modus som også VIP har, det at de kan skrive slash nick her i chatten. Da skal nick meg til randomdude339. Og nå har vi i alle fall, nå er i alle fall nicket vårt randomdude339. Ja, det var jeg. Så da vil andre se randomdude339 som er da mitt navn. Så det her egentlig superkult. Så det her jeg håper virkelig at det her kan bli en ganske artig og veldig moro så games. Skal vi se her nå. Vi skal hoppe rett inn her nå. Får vi et sverd og herlig. Sånn, herlig, herlig, herlig. Vi fikk så mye bra her nå. Skal vi se her nå. Bare gjøre om litt her. Supert. Og skal vi se, ja. Skal vi se her nå om det. Nå ser jeg en spiller som gikk inn i der. Det supert. Han der har bra armor. Vi må ta han. Vi må ta han der. Han der har bra armor. Kom igjen. Au, nei, vi død, nei! Åh, vi død, vi klarte ikke å ta han. Åh, herregud, vi klarte ikke å ta han. Åh. Ok, vent du. Vi bare hopper rett inn i gamet. Så det supert. Alright, så vi tilbake, og i omgangen her så fikk vi faktisk nikka våre til Randomdude339, og vi fikk faktisk et kult nytt skin, så det supert. Altså, navnet våre så jeg har fått Randomdude også i tabben, så det fett. Skal vi se om vi stiller på Audia The Source nå, her i andre omgangen, og en ting som ganske bra med at vi har fått opp VIP, det vil si at vi får enda større muligheter med å, faktisk, skal vi se, kom hit da, jeg skal ta deg, kompis. Ok, men det som tøft med at vi får VIP, det at vi også har mye mer muligheten til å lage flere videoer, og lengre videoer fra, skal vi se, bare til sånn Tire 2 oppe her da. Det var oppe her, vet du, skal vi se, bare sorter det her, sånn at vi ikke dør. Det var oppå her, vet du, nei, her var kanskje, her er det, vet du. Her er, herlig. Ok, vi fikk en bue, supert, to kaka og en iron, det fett. Skal vi se her nå, oi, der tatt vi ned, vi må komme oss opp her, for jeg vet, var det sånn, oi, shit, nei. Nei. Åh, nå døde vi igjen. Nei. Hvorfor døde vi så fort da? Nei, jeg er så dårlig altså. Ok, skal vi se. Vi hopper bare i et nytt game. Skal vi se, ja. Vi har faktisk fortsatt nick. Så vi ikke 39 nå, men 38. Eller nå 38 nå. Så det fett. Da får vi sånn fett skin nå. Så det stille. Alright, så ser man det. Vi tilbake på et helt ny app som jeg faktisk aldri har spilt på før, som heter Libertas. Det en del flotte og fantastiske byggere som også har laget. Men vi er i alle fall tilbake, altså, ja, det er jo strappfullt her med premiums og hele pakka. Men jeg har aldri spilt det før, så det her kan bli ganske interessant å se på hva det blir. Er det noe skist av midten egentlig? En her? Ok, det var ikke noe bra. Ok, så har alle spilt på det, som sagt, så jeg har ingen annen se på hvor skista og sånn er. Oi, sånn. Du har sverd, du, men du tok ikke meg, ok. Ja vel, vi får bare springe rundt ring her og sjekke om vi får et eller annet til godt til skistaen. Jeg har sett siden jeg aldri spilt det før, så men det er noen skister ute her, vet du ikke. Men jeg har i alle fall ingenting igjen siden jeg første gang jeg spilte det. Men ser noe her i alle fall at, jeg ser noe i alle fall båda med eneste gang, så det kan ikke være det største mappet. Det kan ikke være, men det er sikkert ganske stort map. Når jeg først har spilt en del, så finner jeg at det ganske stort map. Men skal vi se her nå, vi skal i hvert fall ta oss og lute av det siste vi finner. Jeg tror kanskje det er lurt at vi går inn i her, eller der butikken. Sikkert at det er noen folk som luter her, altså. Det her er ikke noen som har vært, altså. Det er fett. Nå har vi nesten fullt lederarmor, får vi bare en helmet, så har vi fullt. Så det har vært dritkul hvis jeg ikke hadde fått det. Altså, tenker jeg, altså, leather armor, altså, det ikke så veldig bra at vi får egentlig. Men, her var ikke noe helvete. Men, altså, det er jo rett at vi har et armor. Og, altså,
en ting som I hvert fall litt av den beskytter jo bedre enn ingenting. Her ser jeg også at vi, her sprang vi på en tire 2, så det jo supert. Oi, der var Henrik 02. Der var Henrik 02, oi. Bang, nei, au. Mm. Ej så døde jeg igjen, åh. Altså, hver gang jeg føler pipia, så føler jeg at jeg klarer, jeg klikker på, skal hit den, men så registrerer den ikke at jeg hittet spilleren. Det så rart, altså, jeg blir så irritert over at det ikke skjer, altså. Jeg blir så irritert over det. Blir det, altså. Blir det, ja. Så, men uansett, vi får prøve igjen, vi får prøve igjen. Alright, så da tilbake på den siste matchen. Jeg vet ikke hvor mange matcher jeg har spilt nå, jeg har sikkert spilt om 4 stykker. Men I alle fall, vi tilbake på den siste matchen. Klart jeg nå, så jeg tror ikke jeg det dagen min I alle fall for å spille så hjem. Så jeg skal prøve mitt beste her nå på å klare mitt beste. Skal se, du slår masse full ut, og du sprang unna. Ok. For en strategi, sier jeg bare. Oi, shit, nå jeg krig her, det krig. Herregud, nei. Jeg kan ikke det nå, Det, kompis, det kan... Åh, herregud for et skin. Herregud for et skin. Skal vi se, tar deg, kompis. Mm. Tar deg. Nei, kom tilbake. Ikke spring vekk, Kom tilbake, C4. Nei, jeg føler ikke, en bombe. Tulla. Ikke kom tilbake, bare spring nå. Bare spring. Nei, ikke kom tilbake. Skal vi se her nå. Bare sorter, kjapp meg og sorter. Og skal vi se, sikkert folk som kommer bak meg, vet du. Det kommer alltid folk bak meg hele tiden. Skal vi se her nå. Forsynt oss her og finnet Jeg finnet til verdens passe kistene, altså jeg gjør ikke det Jeg finnet til verdens passe kistene For det chain leggings, så I alle fall bedre enn ingenting Det herlig Må være litt sånn strategisk Og se litt bak meg, men bare bruke F5 Så det kanskje ikke skjer at jeg gjør Ok, skal vi se Nå går jeg bare rundt og sumler her I midten Nei, men jeg på toppen her Med håp at ingen kommer Skal vi lure oss bak her Men det var jo ikke så veldig mange kiste her, da. Det var jo ikke det. Det kanskje var at det kanskje en god del kiste her, men det var kanskje ikke det. Jeg trodde det. Nei, men da får jeg ta også... Ta kistene som jeg her, som ser ut som jeg ganske... Luta. Fikk det legge tunik. Ok. Så mye bedre enn ingenting. Der. Whoop. Away, away. Og der, vet du. Sånn. Jeg må luta her også. Jeg må bare luta overalt, eller? Det luta overalt, vet du. Ah, det ikke så kult. Det ikke så kult å luta, for jeg har ikke noe bra mål, som dere sikkert ser. Jeg har ikke bra mål, jeg har bare lær. Jeg vil ikke ha lær. Jeg vil ha jern, vil ha. Jern er første ønsket mitt, når det kommer til armor og sånn. For det så kult, så kan jeg få jern. Ah, vi får så mye rart. Jeg vil ha jern. I want the damn jern. Ok, vi har jern I alle fall nå. Vi har fortsatt lær, lærhjelma. Det jeg så glad for. Vi får bare snål til siste an. Vi får ikke noe kult. Skal vi se her nå. Vi fortsetter og ser om vi får en del bedre ting. Jeg har ikke sett noen spillere ennå. I hvert fall ikke på den lille turen som jeg har vært ut her på Loka. Skal vi se her nå. Oi, der var eksplosjon. Den så jeg. Der så han spiller også. Der C4. Og her har vi Hario. Andrun følger etter den. Vi skal gå litt til henne bak. Oi, sånn. Der så jeg, kompis. Der så jeg. Du så meg der. Du så meg. Han skal ha en liten tøms opp for den, du. Nå han bak meg etter, ja. Han er bak meg, du. Åh, shit. Da traff han. Herlig. Supert. Åh, yes. Her til split. Nydelig. Da kanskje har vi en sjanse også. Ja, nå det er deathmatch nå. Shit, det deathmatch allerede. Det gikk fort. Vi kommer oss til å få deathmatch I omgangen her da. Det jo supert. Vi kommer oss til å få deathmatch. Kan vi se, ja. En ho har jo. Der står det står noen lure der, vet du. Ok. Kom igjen. Ja, vi klarte han. Åh, halleluja. Jeg skal zone. Halleluja. Fikk jeg han? Fikk zone. Åh, jeg klarte han. Det der var en hard match, altså. Det der var en hard kamp. Åh, herregud, det der var en hard kamp. Du. Han hadde jo buer på kajen her. Åh, det var en hard kamp. Ok.
Ok, du springer etter meg. Nei, au, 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 etter deg, etter deg, etter deg. Nei, han har diamantsverd. Ah, Jesus, han har diamantsverd jo. Ah, det var vanskelig å ta han, det var to stykker igjen. Det var to stykker igjen. Og der han C4 som vi prøvde å ta fort, først da. Ah, han har der diamantsverd, GG da. Han er sånn til å vinne. Ah, han er sånn til å vinne. Ah, det var synd. Det var synd, men vi kan ikke vinne hver eneste gang. Vi kan ikke det, dessverre. Det skulle jeg gjerne ønske at vi kunne vinne hver eneste gang. Men i hvert fall, den som er premium har noe større sjanse for å skje med akkurat nå. På The Hive, så det er supert. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på, Jon. Her, jeg håper virkelig at du likte den. Du får ta og trykke på tommelknappen, så det har vært superkult om du kunne gjort det. Du får ta og kommentere, så får du ta og abonner. Og så ses vi i morgen med en ny video. Ok? Takk skal du. Ha det bra.